Din forgjenger Ketil Solvik-Olsen skriver til oss at det ikke er kjekt å lese om firmafester og dyre reiser i bomselskapene. De har virkelig en jobb å gjøre. Og NRK hadde jo tidligere en sak om dette der du også reagerte kraftig. Hvorfor er dette gal pengebruk? Nei, det er ikke bare gal pengebruk, det er hinsides pengebruk. Disse bompengeselskapene er et resultat av at vi har prøvd å få ned administrasjonskostnadene. Fordi at, som Fremskrittspartiet alltid har sagt, vi burde ikke finansiert veiutbygging med bompenger. Når vi gjør det, så er det en ren innkrevingsfunksjon disse skal ha. At det er behov for store utenlandske turer og dyre firmafester med stand-up-komikere som underholdning, det mener jeg hinsides pengebruk, og det bør ikke disse selskapene driver med. Og derfor må både selskapene skjerpe seg, og eierne der av fylkeskommunen må følge dem bedre opp. Derfor kommer jeg også til å invitere eierne til det, og jeg mener at eierne nå bør sette i gang en full gjennomgang av regnskapene til disse selskapene, og se på om her er mer i denne pengebruken som vi eventuelt må stoppe. Nesten samtidig med den saken du nevner nå, så kom det fram at FrPs stortingsgruppe i fjor brukte 11 000 kroner per person på såkalte velferdstiltak som julebord, sommerfest og andre sosiale tiltak. Klart mest på Stortinget. Det er rundt 23 ganger maksbeløpet til fest og moro for statsansatte. Hvordan synes du de to sakene ser ut ved siden av hverandre? Nei, jeg har jo alltid sagt at når vi tjener brukbart med penger, også de som både sitter på Stortinget og de som sitter i regjeringsapparat, så kan vi i større grad betale festene våre selv. Og det mener jeg fortsatt. Men her sitter du og kjefter opp bompengeselskapene fordi de bruker penger på fest og moro. Hva forteller dette her du nå sier om liv og lære? Nei, du hører jo hva jeg sa. Jeg er relativt konsistent på dette. Jeg mener vi kan betale større grad av den regningen selv hvis vi bor for fest og moro. Vi trenger ikke om å overvelte de kostnadene på skattebetalerne, og det gjelder også for bompengeselskapet. Du, jeg har ikke hørt deg være ute og kjefte opp din egen stortingsgruppe og eget parti på dette her med de samme kraftuttrykkene du nettopp brukte på bomselskapene. Nei, men det er fordi at det er ikke jeg som styrer hverken stortingsgruppe eller partiarrangementet med oss. Jeg vet jo at det har vært jobbet godt med å også drage ned kostnadene på pengebruken der. Fremskrittspartiets stortingsgruppe har gjort mye jobb på det, og den jobben forventer jeg at også bompengeselskapet gjør.